Dere tror sikkert at jeg i Halden. Men der tar du feil. Jeg jo faktisk i Moss. Scenen da, men heftig, jævlig heftig. Var det gøy? Jævlig gøy. Hvordan var publikum? Nei, de er helt syke, ass. Den applausen jeg fikk, jeg har aldri følt meg bedre før, ass. Nå jeg på UKM, og jeg står på Bytårnet skole. Og her så skjer det masse workshops, så jeg tenkte å teste noen av dem. Bli med. Jeg synes det veldig kult. Jeg lærer mye, får kjent mange folk. Nydelig. Jeg heter Magnus Jørnsen. Jeg heter Pernille Hoks. Hei, jeg heter Dylan. Jeg heter Vilma. Og vi skal vise frem, fordi det her, det UKM.